Da skal vi se på en Simatic CPU, se på hardwaren, altså hvor den ser ut. Ja, vi skal se hvor den blir koblet på et IO-kort. Så her står en CPU, ikke power på den. Sånn, og det som er, vi får ha en sånn pekepinne her. En sånn pinne som vi peker på. Det som er nå er det at det er noen ledder i toppen, vi kan begynne her, den til venstre. Hvis den er oransje når den er, da er det strøm på CPU-en, men programmet skal styre prosessen, det går ikke. Her er noen røde ledder som viser om det er feil på CPU-en, og det er noen feil på den. Dine er det feil på, for den her er gåen. Her er vi et display, der vi får info, og her kan vi navigere rundt på display med piltaster, gå tilbake og trykke OK og endre ting på displayet. Så det er det som er i fronten her. Det er ikke så mye mer der. Så kan vi først ta oss åpne, dette er også et lock, og så kan vi se hva som er under. Her er et mikrominnekort, micro memory card, så på det heter på godt nynorsk. Sånn ser det ut. Der er en lock på den. Sånn, får ikke lov å skrive til den, men vi lar den bare stoppe sånn at vi kan skrive til den. Så det er den veien å gå ned i. Uten et sånt kort, så virker ikke denne CPU-en. Så går vi videre til run og stop switch. Sånn. Stopp midt. Hvis jeg tar den ned nå med denne her, den er fjørbelastet, så hvis jeg holder den der nede sånn en tid og slipper den, da nuller jeg ut programmet som ligger på minnekortet. Kan se at den hopper tilbake selv. Opp der, så er det rønt. Og dine er forsinket sånn at du ikke utilsiktet skulle kunne borte denne her og endre på noe. Så er det noen ledder her, de hører til noen porter under her. Hvis vi vipper den opp litt, så kanskje en ser nede i her, er det RJ45 heter disse her. Der du kan sette i såkalt Ethernet-kabler, eller TP-kabler. Den ledden der, hører til den, er det liv her som blinker den. Her er to stykker, den øverste, den ledden der, blinker det der, så har du puttet i noe der. Og den nederste der, da blinker den, og da er det liv her. Dette her er splittet i to nettverk, med MAC-adresse der og MAC-adresse der, så her er et nettverk, og der er et nettverk. Den her ene connection bruker den, det vi kaller upstreams. Den kobler vi opp på HMI-system eller sånne ting. Det skal vise informasjon fra dine CPU-er. Den til venstre her, du kan bruke begge litt, men den til venstre er to stykker, for det vi kan gjøre er at her kan vi koble det vi kaller remote IO til. Så der kobler vi ut til eining, så går vi til neste eining, neste eining, neste eining, neste eining, og så går vi opp igjen på den nederste her. Og hvis vi da får brudd borti her, sant? Vi kan jo så vidt tegne en sånn streng her. Da går sånn som dette her, går gjennom eininger sånn som dette her og her, og så er det en strek gjennom deg, og så går den opp igjen. Hvis jeg får en brudd her, så man kunne kommunisere den veien ifra det snittet der, og så den veien ifra det snittet her. Sant? Og da har vi det vi kaller hardware-redundans på nettet, sånn at det er feiltolerant. Nå skal vi se, vi må ha pekeren vår. Går vi litt videre bort her, så der sitter en D-sub-9, 9 pins, Canon-plug, sier han ofte. Dette her er Profibus, det er en gammel bussystem. Denne CPU-en har dette for å være kompatibel med gamle nettverk. Profibus er en eldre feltbuss. Profibus. Profinet, så er det nye her, det blir koblet her. Og så har du power tilførsel her. 24 volt på rød og 0 volt på den andre. Og her har vi en flott gammel power supply som kan drive denne her. Sånn. Da er ikke det så veldig mye mer å se på her. Vi har vært gjennom dette her. Vi kan late at det lokker. Så dette er et display og lås. Lokk. Og det kan du låse her hvis du vil. Sett på en hengelås. På siden her så står det bestillingsinfo og sånt. En QR-kode og sånt som du kan lese inn. Så du kommer rett til plassen. Så hvis du snur den bak. Så baksiden her. Vi ser om vi klarer å putte opp disse her. Her er noen skruer. Jeg har ikke sånn bakplate. Her kommer skru opp. Den her blir hektet på her oppe på en plate. Trykt inn. Og så blir den skrudd fast. Og dette her er kontakter for å få god kontakt bak, sånn at det er en metallplate bak her, så han er flink på at han ikke, altså du får stråling denne veien og liksom får større elektronikken inni her. Her er strøm oppe, der, og her er noen kontakter.
Og dette her er det vi kaller kommunikasjonsbussen Power og kommunikasjonsbuss. Og nå skal vi se, hvis jeg snur den igjen sånn, så har jeg et IO-kort. En sånn som du bruker til å koble denne her bussen opp. Sånn ser den ut. Og den setter du bare i sånn som det der. Da har du power gjennom bortover her. Og så kan jeg sette da et kort nedi her. Og jeg har også et kort liggende. Dette her er et 32-bits digitalt inngangskort. Som blir sett nedi sånn. Sånn. Og den har også en skrue på samme måte. Nå skal vi se om vi klarer oss å vise den. Her sitter disse her skruene. Sånn, så du skrur på. Og denne her rekken som han sitter i, denne bakplata eller noe sånt, den er bare et metallstykke. Eller bussen vår her. Han var buss. Det er bare et metallstykke, så beskytter han mekanisk og skjermer. Sånn, så det var IO-kortet. Ja. Da har vi vært gjennom CPU-en bak og fram og opp og ned. Ja, vi har ikke tatt opp og ned, så er det hål i den her, og det er det under også. Så det her, den kjølingen her er konveksjon. CPU-a, altså PLS-a kan ikke være avhengig av vifte. Hvis det vifte svikter, og CPU-en brenner opp, så funker ikke styringen. Så det er vifteløse. I alle fall til en viss grad. Så hvis vi nå tar og flytter vekk CPU-en, og så ser på IO-kortet her, sånn at det var buss bak, her kan det koble videre, sånn så jeg kan koble masse IO bortover her. Så hvis det åpner lokket her nå, sant? Dette er et beskyttelseslokk, og her kommer det en kabler stående inni, og her er en sånn frontkonnektor, så jeg kan ta ut, sånn. Nå kunne jeg bytte kort og sette i et nytt, og hvis du ser her nede, med sånne gule koderinger, så stemmer overens med den, så jeg klarer ikke å sette feil kort i her, sånn. Sånn, det er litt, det er plastikk dette her, sånn, og så kan jeg trykke ned igjen der og legge den ned. Og så er det sånn det at her er det skruer. Dette her kan du få med fjøy, Roger. Skru den inn her, skru opp, sette ledningene ned i her. Og så fyller du opp ned i her, og disse her er nummererte her borte her. Og det er ledder her som lyser. En digital inngang er det liv i den, så lyser det grønt her. Og hvis det nå flytter ned her sånn, skal vi se om vi klarer å se inn i lokket, skal vi se litt på en av den, jeg klarer å se dette. Det er samme nummer som står her nede, sant, jeg matcher. Her står det hvor du kobler. Hvis du ser her oppe, så er en pluss, det er 24 volt, som går opp i den der ledningen her, og inn der. Så hvis vi skal ha liv i kanal 1, så har vi en bryter der, som ser sånn her, et lite symbol på. Vi får se om vi klarer å, ja, det er jo ikke farlig, det er like som det er nede. Så hvis den lukker, får du 24 volt nede ifra, inn her, den går til 0 volt intern. Du får lys i den der første kanalen der, og da er den der inngangen på. Sånn, så det, du ser liksom hvordan du skal koble dette her. Så jeg bruker å se å koble PLS-er her. Det er litt lettere enn å koble ihop et stereoanlegg av gamle typer. Sånn. Og her nede i disse her frontkonnektorene, det er 24 volt nedi her, og her kan du sette inn såkalt laska. Her får koble 24 volt i front, for det skal være her. Det står hvor det skal være. Her, nå skal jo digitale, skal ikke ha det, men her nede så skal man ha supply nedi her. Og det kan man da koble videre på spesielle, det er en sånn spesiell metallbit som går på din, så du kan koble videre til neste kort. Ja, samme her. Står bestillingsdato, QR-kode på siden, bak har vi sett på. Her igjen også beskyttelse, sant? IMC-beskyttelse for å gjøre dette her. Sånn. Og de skal jo stå i lag med CPU. Så dette her var en rask gjennomgang av disse to. Nå var det der, så jeg sa en kjapp gjennomgang av hardware, få en CPU. Det er flere typer CPU, og de har forskjellige antall porter, altså der vi kan putte i Ethernet og sånne ting. Så det er litt forskjell på disse her CPU-ene. Den her er en ganske kraftig CPU. Den er et 1516, det er en som er 1517 og 1518 og 1517 og 1518. Det er multikjerneprosessor, så det er mye kraftigere enn dine. Den her har bare en kjerne inni her, så han kjøre program, eller han bruker en kjerne til å gjøre alt han skal, også kommunisere og sånne ting, eksekrere program. Så det har vi sett raskt på en sånn CPU.